Velkommen til denne sendingen. Vi skal se på et vers, eller to vers da, ifra Judas brev. Vi leser der ifra Judas brev, det er jo bare ett kapittel i det brevet, og der står det om en spesiell person som vi skal ta og se litt nærmere på. Han står også omtalt to andre steder, men la oss begynne her, det er det siste stedet vi finner denne personen omtalt, men her står det noe spesielt som vi skal ta tak i og se på i Jesu navn. Mitt navn er Ivar Helmersen, og du er velkommen til å følge med. Vers 14 i Judas brev. Disse var det også Enok, har vi navnet på denne personen, Enok den syvende fra Adam, profeterte om da han sa, «Se, Herren kommer med sine 10.000 hellige, for å holde dom over alle og straffe alle ugudelige for alle de ugudelige gjerninger de har gjort, og for alle de hårde ord som de har talt mot ham, de ugudelige syndere.» Vel, Enok den syvende, fra Adam, når Bibelen fremhever her at han var den syvende, så er det av en betydning. Gud kunne jo ha tatt fram en som var den sjette, eller en som var den åttende. Nei, det var noe helt spesielt med denne personen og det budskap som han fikk bringe. Nå finnes det to bøker som kalles for første og andre Enoks bok, som har disse to versene også, men jeg tror ikke at Enok, Judas brev, at Judas hentet de fra Enoks bøkene. Jeg vet ikke om de var skrevet på den tiden en gang, men vi skal ikke ta og gå inn i akkurat den siden der. Men når det står om Enok her at han var den syvende fra Adam, så la oss gå til det stedet hvor vi møter han første gang i første Mosebok, kapittel 5. Og se om vi kan finne noe her som har betydning i forbindelse med at han var den syvende. Men det er en ting i dette kapitlet som jeg ønsker at vi skal ta og understreke og få fremheve her, som har en vesentlig betydning, og det har noe å si oss. Så la oss se på det først. Der i kapittel 5, i brevet, eller i første Mosebok, kapittel 5, vers 1, så møter vi en setning der som, ja, for meg er det som en musikk. Hør hva det står. Dette er boken om Adams ett. Jeg holder boka her. Dette er boka om Adams ett. Alle vi som er født inn i denne verden, vi tilhører Adams etten. La oss se hvordan det, eller lese litt mer da, og så skal vi se litt på hvordan dette skjedde når Gud skapte denne etten, skapte denne personen Adam, og alle menneskene var da på en måte skapt i ham. Hør, dette er boken om Adams ett. På den dag Gud skapte mennesket, skapte han det i Guds lignelse. Det var det første som jeg ønsket at vi skulle ta litt tak i her. I Guds lignelse, til mann og kvinne skapte han dem, og han velsignet dem og gav dem navnet menneske på den dag de ble skapt. Hvis vi går til kapittel 1 i første Mosebok, så står det der ifra vers 26. Da sa Gud, la oss gjøre mennesker i vårt bilde, legg merke til det, i vårt bilde, i vår lignelse. De ordene må vi ta tak i. De skal råde over havets fisker, over himlenes fugler, over fe, over all jorden, og over hvert kryp som rører seg på jorden. Og så står det, og Gud skapte mennesket i sitt bilde, og så understreker han det, og så poengterer han det, og så sier han, i Guds bilde skapte han det. Til mann og kvinne skapte han dem, og Gud velsignet dem. Så går vi ned til kapittel 2, og vi kommer til vers 7, og så ser vi hvordan dette skjedde. Der står det, Gud Herren formet menneske, det er jo kroppen, ikke sant, av jordens støv. Og så står det noe som jeg vil ha tak i her. Og blåste livets ånde i hans nese,
og mennesket ble til en levende sjel. Det var nettopp dette med at Gud blåste livets ånde som jeg vil ha tak i. Det er jo de som hevder at mennesket har ikke en udødelig sjel. Og det er riktig når det snakkes om sjel her, at mennesket ble til en levende sjel, så går det på hele personen. Vi har en beretning i Apostlenes gjerninger om Paulus som var på en båtreise, og så står det der at det var så og så mange sjeler ombord båten. Og da går det på hele personen. Men det er også like riktig å si at mennesket har en sjel. Ja, det står om Jesus at han ble opprørt i sin sjel. Så mennesket har en udødelig sjel. Hvordan kan vi vite det? Jo, hvis du går med meg til det Nye Testamentet, så har vi et uttrykk i 2. Timoteus kapittel 6, som vi skal ta med for å understreke dette. Og jeg leser vers 15 og 16. Skjønte jeg bare en setning i vers 16 som jeg er interessert i å ta med her. Men i vers 15 står det, som den salige og alene mektige skal vise oss i sin tid, han som er kongernes konge og herrernes herre. Så står det, han som alene har udødelighet og bor i et lys dit ingen kan komme, og så videre og så videre. Han som alene har udødelighet. Vi leste at Gud skapte mennesket i sitt bilde, og at han blåste livets ånde i menneskets nese, og mennesket ble til en levende sjel. I predikeren må vi ha med et ord som understreker det poenget som jeg skal ha fram her. Det er kapittel 3, og det er vers 11 i predikerens bok. Den kommer jo etter ordspråkene, og den kommer jo før Salomos høysang. I vers 11 i kapittel 3. Alt har Gud gjort skjønt i sin tid. Også evigheten, hør du det? Også evigheten har han lagt i deres hjerter, men likevel så kan mennesket ikke forstå det verk Gud gjør fra begynnelsen til enden. Så har vi i vers 14, der sier Salomo, jeg forsto, og om vi også kunne si det, at alt det Gud gjør, det varer evig. Ingen kan legge noe til, og ingen kan ta noe fra. Slik har Gud gjort det, for at vi skal frykte ham. Alt det Gud gjør, varer evig. Evigheten lagt i deres hjerter. Vi går tilbake til beretningen i 1. Mosebok kapittel 5. Så leser vi der. Da Adam, vers 3, var 130 år gammel, fikk han en sønn i sin lignelse etter sitt bilde. Han kalte ham Seth. Hva er det som skjer her? Nå står det at han fikk den ikke i Guds lignelse, og ikke i Guds bilde, men i sin lignelse etter sitt bilde. Jo, poenget her er at fallet har funnet sted. I kapittel 3 leser vi om at Eva ble dåret og spiste av den forbudte frukten og ga til sin mann, og han spiste. Og vi vet at det resulterte i at de skjulte seg for Gud, og Gud kom og gjorde kjortler av skinn og kledde med, og så ble de dreven ut av paradis. Mennesket var nå fortapt. Og sine barn fikk de på utsiden av Edens hage etter fallet. Og da står det at han fikk det i sin lignelse etter sitt bilde. Altså mennesket var nå fortapt. Men Gud hadde jo da også gitt løfte om at kvinnens sæd skulle knuse slangens hode, som siktet fram til seieren på Golgata kors. Men jeg vil bare at du skal ha tak i denne tanken, at mennesket har forlagt evigheten i sitt hjerte, og de tilhører, selv om de ikke tilhører Gud i kraft av at de er en kristen, så har de allikevel opplevd at de har en udødelig sjel. Gud blåste livsens ånde, og mennesket ble til en levende sjel. Gud blåste noe av seg selv. Han som alene har udødelighet, la evigheten ned i våre hjerter. Så ser du på og ikke er en kristen, så, og du skulle dø i dette øyeblikket, da vil du slå dine øyne opp
i dødsriket, hvor du da ville befinne deg i pine. Så Gud, han har gitt oss et budskap. Hør, for så har Gud elsket verden, at han gav sin sønn den enbårne, for at hver den som tror på ham ikke skal fortapes, men ha evig liv. Så det finnes en fortapelse, men Gud, han sier i sitt ord at helvete er ikke beredt for menneskene, men for djevelen og hans engler. Men mennesket, hvis de ikke sier ja til forsoningen og tar imot Jesus Kristus og blir født på ny, så vil de havne der djevelen er, i helvete. Så det, la det være klart. Det er Bibelens klare budskap. Mennesket blir ikke utslettet, det vil eksistere i all evighet uten samfunn med Gud. Derfor må vi bli født på ny. Men det var ikke det jeg skulle ha tak i, men jeg synes jeg måtte ha dette fram, for det ligger noe i det i denne teksten. Men det var dette med Enoch, at han var den syvende fra Adam, og at han profeterte. Og jeg sa vi skulle se litt på hva det lå i dette, at han var den syvende fra Adam. Og det har med at Bibelen, når du leser den, så kan du lese den husholdningsmessig. Det vil si at Gud har spesielle perioder i menneskehetens historie, hvor han åpenbarer sin vilje i den ene husholdningen, bygger på den andre, og lyset blir sterkere og klarere, inntil det var høylys dag. Og vi har den første husholdningen. Skal vi se, jeg bare nevner navnet på de, og hvor lenge de varte. Den første husholdningen, det er uskyldighetens tidsalder. Denne perioden den varte fra, eller uskyldighetens tidshusholdning, skulle vi kanskje si, for å si det helt mer korrekt. Denne perioden den varte fra Adams skapelse til den dag både Adam og Eva ble dreven ut fra hagen, utvist fra Edens hage. Det står ikke hvor lenge den varte, men så kommer vi til samvittighetens husholdning. Denne perioden den varte fra den dagen Adam og Eva ble dreven ut og utvist fra Edens hage til den dag da syndefloden kom i Noas dager. Og denne perioden, den finner vi ut at den varte i 1656 år. 1656 år varte den. Så avløstes den med en ny periode som er menneskelig styre. Og den er den tredje tidshusholdningen, hvor Gud åpenbarer seg på en spesiell måte. Denne perioden den varte fra syndefloden og til Babels forvirring. Og denne perioden varte da i 427 år. Og så fulgte det den fjerde tidshusholdning, som er løftets tid. Og den begynte da, denne perioden, fra Adam, da han ble kalt, og så ble den avsluttet med trelldommen i Egypten. Denne perioden er også kalt for familiens periode. Denne perioden varte da i 430 år. Det var altså den fjerde, og så har vi den femte husholdningen, som er lovens tid. Denne perioden den begynte med utgangen fra Egypt, og så varte den fram til Kristus og Golgata. Denne perioden den varte da i ca. 1490 år, eller ca. 1500 år da. Så har vi denne perioden som vi lever i, som heter nådens tidshusholdning. Denne perioden den begynte ved Jesu korsfestelse, og ved at den hellige ånd ble utgitt på pinsefestens dag, og den vil vare da til Jesus kommer for å hente de troende. Så hvor lenge vil nådens tidshusholdning vare? Ja, det er veldig enkelt. Ja, enkelt, sier du? Ja, visst. Det er ingen som vet det. Nei, vi vet bare at Gud har tilmålt oss en spesiell tid som kalles for hedningenes fylde. Begynte på pinsefestens dag, avsluttes når hedningens fylde er kommet inn, da Kristus henter sitt legeme, menigheten, og rykker den i skyer opp i luften. Og det vil skje forut, før den antikristelige trengselstid. Hvor lenge før?
vet jeg ikke, men det kan være en ukjent tid før den siste syvårsperioden begynner. Men vi har to husholdninger til som vi finner omtalt, og det, eller en til vil jeg kanskje si. Vi har dette med den syvårsperioden som jeg nevnte. La meg bare si det at det som står foran menigheten nå, det er bortrykkelsen. Når det kan skje, vet vi ikke. Men vi vet at det vil skje før den antikristelige trengselstid begynner. Men hvor lang tid før vet jeg ikke. Jeg tror personlig da at det vil skje en tid før. For så kommer jo antikrist inngå en pakt med Israel, og så vil jo pakten bli brutt etter 3,5 år, og så kommer den store trengselen. Og så kommer Jesus tilbake til Oljeberget med de troende som han har hentet ved bortrykkelsen. Ikke sant? I Tessalonikerbrevet står at vi skal rykkes i skyer opp i luften for å møte Herren, og i første kapittel i Åpenbaringsboka så står det: se, han kommer med skyene. Altså, man har hentet de først for at han kan komme med de. Vel, men så det er trengselsperioden. Denne perioden er en del av den sjette husholdningen for de jøder som skal bli frelst da Jesus setter sine føtter på Oljeberget, og dommen kommer da over hedningene og de ugudelige. Altså ender også denne sjette epoken med dom over menneskene som valgte sin egen vei og bøyde kne for den antikristelige systemet. Så trengselstida, det står ved den dag, det er ingen som den, det er en trengselstid for Jakob, Jeremias 37, men han skal bli frelst fra den. Så det er for å føre spesielt Israel da, til erkjennelse at Jesus er deres messias. Men også er det en dom over hedninge folkene fordi de har forkastet Kristus. Vel, så kommer den syvende tidsepoke, husholdningen, tusenårsrike. Denne perioden begynner med at Kristus oppretter riket, sabbatshvilen, tusenårsriket, fredsriket om du vil. Den avslutter med at Satan forfører de folk som bor på jorden. For du vet at Satan i begynnelsen av tusenårsriket så blir han bundet og kastet i mørkets hule. Det er ikke som adventistene sier at han er bundet i den form at han kan ikke friste noen. Nei, han er bundet med lenker i mørkets hule. Og så løses han etter en kort tid, og så forfører han de menneskene som da har vokst opp i tusenårsrikets periode, og så forfører han de, du kan lese om dette i slutten av Åpenbaringsboka. Så ender altså den perioden ved at ild falt ned fra himmelen og fortærte dem. Så det var de syv periodene da. Enoch var den syvende fra Adam. Så det tror jeg ligger noe i det. Vel, jeg hadde lyst å ta med et rim for oss. En som hette, jeg fikk lov å bare gi forbokstavene, han hette O.G. Og han har skrevet om disse husholdningene på rim, og de følger nå. Uskyldighetens husholdning, den første vi vet, begynte der nede i Eden et sted. Dens avslutning ble på det tragiske vis, mennesket ble drevet ut av paradis. Lovløshetens tilstand, ja det var den andre. Mennesket skal nå i full frihet forvandre. Den endte jo også i den tragiske dom, som også blir kalt for syndeflodens flom. Den patriarkalske, den tredje må være, velsignelse skal den til slekten få bære. Den avsluttet også uten noe hell. Israel endte i Egypten som trell. Lovens husholdning, den fjerde, er det. Dem maktet ei oppfylle kravene. Dog må det sies at sterkest den lastes, den endte jo med at Kristus forkastes. Nådens husholdning, det herlige riket. Aldri vi skuet har vel det slike, så tragisk også denne skal bli. Det store frafall vil skriften oss si. Mennesket har aldri noen ting maktet, så la ei dette gå upåaktet.
På grunn av menneskets fordervede kjød har slekten endt i den dypeste nød. Dog, frelse har lydt til alle tider, en frelse som omfatter alle sider. Og den som renses i Guds sønnens blod, har den forsikring at enden blir god. Enoch, den syvende fra Adam. Nå har vi dvelt litt ved det første stedet hvor han sto, og vi leste i begynnelsen det siste stedet. Nå skal vi gå på det andre stedet, og det er i Hebreerbrevet, kapittel 11. Og jeg leser der i vers 5. Ved tro ble Enoch bortrykket, så han ikke skulle se døden. Han ble ikke funnet, fordi Gud hadde bortrykket ham. For før han ble bortrykket, fikk han det vitnesbyrd at Gud hadde behag i ham. Så står det hvordan vi kan være til behag for Gud. Det står, men uten tro er det umulig å være til behag for Gud. For den som trer fram for Gud må tro at han er, og at han lønner dem som søker ham. Hvis du fulgte med nøye nå, så vil du ha lagt merke til at jeg unnlot det lille ordet til. Må tro at han er til, og at han lønner dem som søker ham. På grunnspråket så står ikke ordet til, det står bare du må tro at Gud er, og at han lønner dem som flittig søker ham, står det i en oversettelse. Så det som er hemmeligheten med Enoch, han trodde Gud, hadde behag hos Gud, han behagde Gud ved at han levde i tro. Vi leste jo i 1. Mosebok 5 at han vandret med Gud, og vi leste igjen at han vandret med Gud, og her står det at han ved tro ble Enoch bortrykket, så han ikke skulle se døden. Gud tok han til oss til seg, står det. Han ble borte i 1. Mosebok der. Og det som er litt interessant her, det står at før han ble bortrykket, så fikk han det vitnesbyrd at Gud hadde behag i ham. Nå snart vil bortrykkelsen skje. Ja, det er det første store som vil skje for mennesket. Ikke trengselstid, vi hører mye snakk om de tegn som skal være når Jesus kommer. Mye av de tegna gjelder trengselstida. Ja, og Jesus kommer synlig til Oljeberget, men vi som er Guds menighet, vi må jo opplyse hverandre om at det er noe som heter nådens tid, og noe som heter Kristi legeme. Og Efeserbrev 5 sier at Jesus, han er sitt legemes frelser. Og det står at vårt rike er i himmelen, og derfor venter vi den Herre Jesus Kristus som frelser. Han skal forvandle vårt fornedringslegeme, skal han gjøre det likt med sitt herlighetslegeme, alt efter den kraft hvor han kan underlegge seg alle ting. Filippenserbrevet kapittel 3, vers 20 og 21. Tenk, vårt rike er i himmelene. Men før dette da, før han ble bortrykket, fikk han det vitnesbyrd at Gud hadde behag i han. Jeg vet ikke om det var hans omgivelse som ga han det vitnesbyrdet, at Gud hadde behag i han. Han levde i alle fall i en vanskelig periode da menneskets hjertes tanker og påfunn var onde den hele dag. Han levde jo umiddelbart før vannflommen. Du, vi som lever i avslutningens tid, vi er også en vanskelig periode, vanskelig tid, men vi har løfte om at vi kan få et vitnesbyrd av de som er rundt oss, at vi behager Gud. Og hvordan behager vi Gud? Ved at vi gir Guds ord rett. Så må Gud hjelpe oss at vi vandrer nærme Jesus, slik at vårt ego blir borte. Enoch vandret med Gud, så blir han borte. Det går an, tror jeg, å leve så nærme Gud at jeg-jeisen fra Jeiestad blir oppslukt og blir borte, og at det er Gud som blir æret og får sitte på vår hjertes trone. Måtte det lykkes i en større grad. Da er tiden gått så langt at denne betraktningen ut ifra Judas brev om Enoch den syvende fra Adam, må vi bare la gå, bare nevne det at han profeterte ved at han kalte sin sønn Metusala. Og Metusala betyr, når han dør vil det bli sendt. Så når Metusala døde, så var Noah 600 år og gikk inn i arken, og Gud lukket døren, og vannflommen kom. Menigheten vil bli tatt bort, Israel
er lik Noah, vil bli bevart gjennom trengselen. De 144.000 som Gud har satt sitt seil på i trengselstiden, de skal bli bevart, for Gud har et sted som han har gjort i stand for de, som de skal være borte fra slangens åsyn og få sin føde i 42 måneder, 3,5 år, i den verste siste delen av trengselstiden. Vel, om disse ting var det flere ting som burde vært sagt, men tiden tillater ikke det, så jeg, Ivar Helmersen, takker for meg og ønsker deg alt godt i den Herre Jesu navn. Og var du ikke frelst og har fulgt med på dette, tenk hvilket løfte du har. Alle dem som tok imot ham, det er Jesus, de ga han retten til å bli Guds barn, de som tror på hans navn, og de er født av Gud. Du må bli født på ny. Da vil disse ting bli levende for deg. Gud velsigne deg til å gjøre det. Da vil du unnfly fortapelsen, og så vil du vinne himmelen. Så kan du si, mitt rike, det er i himmelene. Og derfra venter jeg den her Jesus Kristus som frelser. Han som fødte oss på ny, han skal også føde vårt legeme på ny. Vi stunder etter vårt etter legemes forløsning. Vår sjel er forløst. Vi skal en dag møte forløseren i et forløst univers. Og da skal vi ha forløste legemer. Halleluja. Gud velsigne den enkelte i Jesu navn. Amen.